I 1896 kjøper Kristiania kommune Frogner Hovedgård for å skape en idretts- og rekreasjonsplass. Prislappen er 700 000 kroner. Idretten er viktig og nøye knyttet til norsk identitet og patriotisme. Allerede i 1889 får Kristiania Skøyteklubb tillatelse til å anlegge en skøytebane ut mot Kirkeveien. I 1901 åpner klubben Frogner Stadion. Den blir et sentrum for norsk skøyteidrett. Frogner Stadion er også fotballens vogge i Norge. Den første cupfinalen blir lagt hit i 1902, og i 1910 spiller Norge sin første hjemmelandskamp i fotball her, og taper 0-4 mot Sverige. Denne steinblokka kommer til Oslo sommeren 1928 med båt fra et steinbrudd ved Halden. Det tar et halvt år før den når bestemmelsesstedet. Granittblokka veier flere hundre tonn og er 17 meter høy. Den blir reist på Tjønthaugen i Frognerparken. Det setter sluttstrek for en mangeårig diskusjon om hva Frognerparken skal bli til. Blant forslagene er store hager, krikketbane, sykkelbane og galoppbane. Billedhoggeren Gustav Vigeland har en annen plan. Mange år tidligere har Vigeland fått en idé om å lage en fontene av seks menn som holder et kar. Vigeland ønsker å sette fontenen på Eidsvoll plass. Etter flere års arbeid med å forme fontenens relieffer og figurgrupper, blir kunstverket så stort at Eidsvolls plass blir for liten. Da foreslår Vigeland Slottsparken. Men Abelhaugen blir også for liten. Vigeland vil ikke lenger ha fontenen på Abelhaugen. Man foreslår at hele anlegget med labyrintplassen og skulpturene flyttes til Vigelands museet ved Frogner. I 1921 undertegner kommunen og den 52-årige kunstneren en unik kontrakt. I samråd med Gustav Vigeland bygger Kristiania kommune på Frogner en bygning, Vigelandsbygningen, inneholdende utstillingslokaler, oppbevaringsrom og i forbindelse hermed nødvendige verkstedsrom, Vigelandsmuseet. Dessuten innredes i bygningen en beboelsesleilighet. Bygningen med tilbehør og tomten, samt hva derpå senere måtte bli oppført av enhver art, er og forblir kommunens eiendom. I 1924 vedtok bystyret Vigelands planer mot bare tre stemmer. Kritikerne var likevel mange. En av byens store kunstnere, Edvard Munch, var lite begeistret over denne bruken av skattepenger. Er det noen mening i at jeg skal hjelpe til med den broen på 110 meter som Vigeland lager over en bekk på 11 meter? Har de sett det slottet som Oslo har gitt ham? Men arbeidet går ufortrødent videre. Steinblokka blir reist og bygd inn i et skur. Deretter hogger tre utvalgte håndverkere de 121 figurene i monolitten. 14 år tar det å hogge ut menneskesøylen. Når folk spør Vigeland hva han mener med dette kunstverket, svarer han: «Enhver kan tolke den som han vil.» Vigeland modellerer egenhendig alle skulpturene i full størrelse i leire, men hogginga i granitt og støpinga i bronse overlater han til andre håndverkere. Skulpturene i Vigelands anlegget forteller om menneskets liv her på jorda fra vogge til grav. Spedbarn kravler rundt, barn i lek og slagsmål, mann og kvinne, ung og gammel, mor og barn, far og sønn. Du møter mennesker som elsker, lider og drømmer, hviler og slåss, som nages
av angst og tvil. Vigelands livsverk blir til over en periode på bortimot 30 år, men fortsatt er hans kunst kontroversiell. Når parken åpner, skriver redaktør Einar Skavlan i Dagbladet. De synkende steinmasser i monolitten minner mest av alt om en av krigstidens sørgeligste massegraver. Men folk ser ut til å like parken. I løpet av kort tid blir den et av de mest besøkte stedene i byen, både av innbyggere og turister, sommer som vinter. Og selv om Vigeland får viljen sin, er det fortsatt plass til idrett og rekreasjon. Ungene strømmer til fra hele byen for å gå på skøyter. Alle vil være med og leke. Selv de mest varmblodige finner passende utfordringer. I 1956 åpner utendørsbadet på Frogner. Vannshow med synkronsvømming, akrobatiske stup og hopp er populært om sommeren. Og interessen for bademoter er stor. Frognerparken med Vigelandsanlegget blir det politikerne på slutten av 1800-tallet ønsket for området. Et idretts- og rekreasjonssted for byens unge og gamle.